Nå er vi ok, klar, ferdig, og kjørt! Jeg kommer, kommer. Ja da. Ja da, ja da, supert, ja, der, ja. Også, så bra, der, ja. Herlig. Folkens, så hjertelig velkommen tilbake til mitt navn, Norvin, og i dag sitter vi tilbake med Skyward Stamets med Lia og Salla. Det er ikke så deilig når jeg får avbrutt introen din. Det er bare så der, og det er bare... Oi, å, tusen takk, å, du er så snill. Ja, vær så god. Og se på de folka her, de er keen på å røste oss. Du fikk bue? Det er så god, det er så intens, det er sånn at du tar intro, og så tar det 2 sekunder, og så er det bare... Oi, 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 the fight! Skal jeg rushe? Yeah. Jeg er glad å rushe. Ja, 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 du kan, ok. Skal jeg skjønne rett bak deg? Bli med her da, bli med her. Vent da, jeg er poison, Ok. Skal vi se, nå skjønner jeg. Åh, jeg drepte den. Det er en person igjen. Kjempebra. Ok, har du noe sånn der, nei, men ikke sånn, vent litt på den. Ta, det er en person der nede. Vi må ta ut han. Skal vi se, jeg fikk en pickaxe der. Han er her. Ok, skal vi ta han? Åh, fy faen, han er la... Åh! Jeg tar den. Der vet du. Der vet du. Supert. Åh, de hadde mye stash da. Der er det dritt nice. Det er veldig, veldig bra. Ok, sweet. Hva skal vi se her nå? Slå ta den her. Ok, tusen takk. Nå får du stack... Nå får du god armor. Der, varsågod. Også der. Jeg vet ikke helt hva du har, men... Ja, ta den for deg. Åh, lord. Vi kommer til å bli ope da, mann. Ja. Vi må bare komme oss midt med nå. Skal du... Jeg sier ifra hvis noen skyter deg. Gjør det. Lykke deg fint. Sånn vet du. Det eneste jeg har lært meg er at du skal ikke speedbilde på Skyward. Nei, herregud. Det er litt skummelt. Da, dette ble fortast. Det kan være smart hvis du virkelig må bare komme deg fort inn. Er det tatt? Det var tatt. Ok, det er en person her borte. Ja, nei, men tør her. Der ja, supert. Og han kommer til å... Ok, fødderen. Au, ok. Oh god. Oh, nei. Oh, han tar en pøl. Ende pøl. Nei, du kan rådsa dine, he? Flink ut. Åh, kom igjen. Okay. Jeg tror han har strength. Nå er det ikke bare for å rulle gjennom midten. Og det er mange i midten, ass! Jeg kommer. Kom igjen, Levan, så plakker du med litt piler der. Vent da, poison der. Ok, det hjelper ingenting. Kom igjen, herlig. Ja da, supert. Sweet! Supert. Teamwork, ok. Åh! Teammaten hans bare ditcha. Ja, han bare ditcha, han bare snakka med. Han bare, nei, fuck deg, ha det bra. Ok, det er skummelt. Vent litt på den der. Skal vi se, da. Han er også. Pass litt for den der. Jeg har 61 piler, hva faen du? Det er kjempebra. Ok, sær, vi får oss litt til speedboost her nå. Ah, kjempebra. Ok, er du klar? Du, 3, 2, 1, charge! Kom igjen nå! Ta han, supert app. Jeg fikk faktisk på 5 bue. Han er 4,5 opp igjen, 4,5. 4,5 hjerte igjen, tror jeg. Det er ganske lite. Vi kan gå på han nå. Jeg tar han. Han poisoner meg. Han har sitt liv, Vi gjør det sammen. Så lenge man gjør det sammen, så fordeler man damage'en, ikke sant? Det er det viktigste Skywars. Her kommer en person! Oi, Asham! Du må komme opp, han kommer til å prøve seg. Yes. Ok, han... Herlig. Jeg har prøvd 5 bue. Men jeg har ikke mye liv. Jeg kan jo si, jeg har potion of regeneration, hvis du trenger det. Ja, jeg trenger det. Ok. Sammen, deres! Ok, potion of regeneration! Ja, herlig! Ja da! Åh, så bra, For en runde, mann! Det der var sykt, altså. Det var dritbra. GG! Det der var skikkelig GG. 6 kills til Norvin, 3 kills til Kyleplays. Det kunne ikke gått bedre, altså. Oi, såpass, ja. Ok. Ja, men det her var kjempebra. Nei, men du, vet du hva? Jeg vet ikke. Jeg har ingen anse. Her er den mest idiotiske cage'en. Det er så dumt. Du kan ikke se hvilken... Det eneste måte du kan se banen på er å gå i lobbyen og se på starten. Ja, vi kan liksom ikke se hva kisten er eller noe som helst, vi mister mye tid på. Jeg har liksom 0 annet som kan skifte den kisten der også. Nei, jeg har lyst til å rushe på den akkurat noen måneder, for at jeg fikk ikke noe bra stash. Skal vi se, jeg fikk i alle fall et bra stash som du kan ta. Skal vi se, har du rushet? Jeg er på andre siden, ja. Jeg driver og... De er trapped her inne, hvis du kommer bort hit. Åja, ok. Ja, du... De prøver seg. Jeg kommer. Pass. Å nei, han er ikke. Ja, jeg så det. Jeg har bare 2 liv igjen. Shit, og det er noen folk her nede også. Skal vi se. Han kommer opp på fyren her. Jeg har så litt liv igjen, mann. Oi, han her har noe skikkelig bra. Pass på, han fyren som kan skyte deg. Skal vi se. Har du sverd? Jeg trenger litt stash. Ok, nei, jeg har ikke sverd, takk. Skal vi se, han her har... Vi må få ut av fyren der, men vi må lage en eller annen vei. Ok, hvis du skyter nå, så går jeg over, ok, klar? Han går ned. Nei, da fikk vi et bedre sverd da, sharpness 1. Veldig bra, nå skjønner de opp. De kommer opp da. Ok, hvis de går nå, så... Ok, skal vi se... Vi kan prøve å lage en liten vei som er litt lenger opp. Skal vi se...
Skitt som han prøver seg. Ja. Jeg er i hvert fall blokka for... Det er alltid greit å... Åh nei, jeg er lav, ass. Jeg har ikke dårlig armor. Vet du... Det er ingen armor i det hele tatt. Nei, jeg vet det. Så jeg er ett hit, liksom. Så skjer jeg treffer meg en gang, så er jeg død. Skal vi se, du kan ta leggingsene mine, egentlig. Er han finner... Han finner ikke dev engang, vet du. Vi må ha mer stash. Mm, vi må det. Skal vi se, jeg har noen egg som jeg kan prøve i alle fall. Det har made veldig godt. Ja, jeg har også noen snowballs. Ja. Hvis de begynner å gå i en litt dårlig posisjon. Mm-hmm. Vi må egentlig bare være defensive. Hvis de bruker... Åh, nå bruker... Det kommer! Ta den ned, Ja, ta stasjonen hans. Ok, jeg bare legger en stans. Ente. Skal vi se, han tar av, han tar ved. Ja da. Åh, så mistet vi chestplaten. Nei. Åh, jeg mistet chestplaten. Men skal vi se nå. Åh, fy faen, snær jeg på faen. Du fikk leggings, det er veldig bra. Skal vi se, skal jeg få prøve... Altså, skal han her. Vent da, skal vi se, har du noe pickaxe eller noe sånt? Her er en helmet til deg. Okay. Nei, du har helmet, ja, ok. Du har helmet, ja, ok, greit. Vent da, skal jeg så bare ta og prøve å ødelegge den her. Men vi kan jo breake bare her, hvorfor er vi ikke bare? Åja, der da, du har noe pickaxe, du. Jeg har pickaxe. Ok, hopp da, ok. Å nei, jeg får det! Jeg kommer! Ja da, supert, herlig. Men det her var seriøst rett på... Jeg fikk full diamond, yes. Det er veldig bra. Oh, damn. Litt regeneration nå. Herlig. Å, det er digg, det er digg. Fader, altså, vi har ikke... Skal vi se, der er buet, ja. Kjør du den? Nice. Får du ta den? Ja, får jeg den? Jeg vet ikke. Jeg tok den. Ok. Ok. Power 3-bue! Kjempebra. Og jeg har 18 piler. Vi har jo egentlig vunnet allerede. Skal vi se, vi har 7 spillere igjen. Nei, yes, 7 spillere. Åh! Det kan være truffet den der. Ok, vi må komme oss ned her, for vi ser noen også. Vi må komme oss på en eller annen måte bort hit. Yes, her. Ok, vi bare kommer der bort. Sånn. Ok, skal vi se, du der, ja. Ok, yes. Vi kan vel ikke hoppe. Skal vi hoppe bort? Nei, vi kan gjøre sånn da. Vi gjør sånn. Jeg sier fra, jeg kan skytte dem hvis noen... Ja. Skal vi se, det er tårer på deg. Bare bygg, mann. Okay. Du må bygge. Ja, da bygger jeg. Nå er det fight. Nå bare hopper jeg ned. Ok, pass på lillepensa. Da er fight, supert. Det er bare han igjen. Han fikk at bygge... Yes, det er bare oss. Det er bare oss to igjen. Nå, der er... Han er doomed. Skal vi se, jeg prøver å gå rundt den. Ok, du... Åh, ok, jeg skjønte deg. Kommer du? Jeg kjem. Åh, han tar meg. Jeg kjem. Jeg fikk han med buet. Ja da, sweet. Kjempebra. Veldig bra. Deilig å vinne, altså. Det er skikkelig deilig å vinne. Det var så deilig å vinne, skal jeg. Ja, herregud. Ja, vet du hva, de brillene her... Du har så kule briller. Hvor kjøpte han, man? Det var vanskelig å skaffe seg noen briller som var på. Men for ett øye, ja. Ja, jeg gikk til brillene og bare, vet du hva, jeg trenger ikke noen briller. Jeg har bare ett øye, liksom, og de bare, vet du hva, we will hook this up. Det var dyrt, men det var verdt det, ass. Oi, shit, de tenkte, han er på andre bøen. Den banen her er veldig pain, egentlig, synes jeg. Jeg synes den banen her er veldig pain. Ja, men den er veldig vanskelig. Ok. Den er veldig vanskelig å på en måte... Ok, skal vi gå inn... Skal vi se, der er Sartan, Hva gjør vi nå, egentlig? Sartan er der, ja. Ok, takk. Men har bue her alltid en bue, jeg starter alltid med bue. Ok, hvis du skyter med en bue nå, ok? Skal vi se. Bare hold i munnen, da. Vent da, posta, han prøver å gi noe på. Ok, takk. Nå er vi, ok, klar. Ferdig. Åh, charge! Jeg kjem. Ja da. Supert, ja. Der da, og så bra. Der da, sweet. Herlig. Nå er det noen bak oss her. Åh, herregud. De kom til å charge på oss, tror jeg. De kommer til å gå over, skal vi prøve bare å gå tilbake igjen? Yes. Vi går tilbake, og så bare passer vi på at ikke de... De kommer til å prøve å bygge seg over. Det er sant, prøv på, ja. Her er 4 piler. Bruk pilene, du har bua. Yes, så bare bra. Bruk dem. Skal de litt venn? Nei, hva er det på med? Elias? Hæ? Jeg bare hoppet av hele driten. Nei, hva er det på med? Elias? Hvordan skjedde det? Kom igjen. Ja da, tutt dem ut. Å fy faen, du bare totalt. Nei, de siste gangene nå, så har jeg bare falt deg på den hele tiden. Ja, det var bare, what? Hva skjer? Tok jeg selv sånn der? What? What? Ok, jeg tok ut den der, tydeligvis, ja. Ja. Protection giver chestplate eller pakka. Ok, ja, greit. Ok, sweet. Bare helt tilfeldig så kom, ok, ja. Med masse, ok, vent da, skal vi se. Jeg skal prøve en ting her nå. Skal prøve noe episk her nå. Vi må bare ta og finne noe... Skal du få litt episk musikk til, da? Åh, du og dere er pianoet, altså. 1, 2, 3, 4. Kom igjen nå. Fredrik, du har det her. Jeg tror på deg. Kom igjen, outro. Altså, er det en kit? Er det en sånn ting du har satt til? Sweet. Det var egentlig jævlig fett.
Men skal vi se, jeg må bare ta og finne fitness stil her. Så skal jeg ta og ta dem ut, for jeg har tettet i en tid. Og de har lyst til å bruke til noen fornuftige og sprenge opp en hel base. Ja, kom igjen. Det her, nå har jeg trua på deg. Hvis du går opp dit, og så bare totalt charge av fyren her. Fy minutter, vent da. Skal vi se? Ja, kom til å slå deg nå, kom til å slå deg. Å ja, ok. Åh! Åh, Blaze! Det går ikke, det går ikke, det går ikke, det går ikke, det går ikke. Oi, og så går vi til neste, alle kompis. Nei, altså! Det er så, så bra på min skjerm. Alle kompis! Jeg bare, er det beef eller jeg bare kastet den rett på han og så tatt han det? Er det beef eller? Åh, så artig, herregud. Ok. Ja, så er vi det der, utrolig irriterende buret ditt da. Det er buret du elsker så mye, vet du. Ja, det er så bra. Hvilken banen er her nå? Ok, skal vi se? Jeg lurer på om jeg kommer til å falle av banen, for jeg vet ikke helt hvordan jeg skal falle ut ned. Nei, ikke si det da. Han har begynt midt med en gang, det kan være en fordel for oss, hvis han gjør det. Da kan vi bare gå over og bruke hans banen. Jeg tenker å gå over her. Skal vi se, la meg bare få skyte han der litt, ja. Han der har... Ok, vi har 8 liv igjen. Klar, ferdig, gå. Ok, jeg har ingen blokk som kommer opp. Jeg fikk den ene. Det er en fyr som hjelper meg. Nei, en fyr kommer til å drepe meg. Han kommer til å drepe meg. Jeg har ingen blokk som kommer opp. Jeg har ingen blokk som kommer opp, Elias. Oi. Nei, kødder du? Nei, jeg har ingen blokks. Skal vi se, nå ble jeg skutt. Ok, jeg kommer. Skal vi se. Vent da, han skyter meg, Han skyter på deg. Ikke dette ut. Faen, han skyter meg. Å nei, jeg har dritt litt i livet igjen. Å ja, ikke dette ut. Ikke dette ut. Du må bare breake en tre eller noe, så bare får du blokker. Ja, jeg må prøve på det. Han kommer til å gå til deg, bare drodde han. Jeg så han. Skal vi se, jeg har 2 poison. Jeg har så lite stash, hvorfor har ingen den her? Jeg kastet han fyren som hadde stash. Åh, så utrolig dumt. Pass på, bare kom deg unna. Ja. Jeg skal prøve å flenke dem, eller? Kom igjen, jeg kaster poison der med, bare for å kaste noe på dem. Jeg flenker dem, er du klar? Ja, kom igjen. Der da. Er det 2, 1, totalt hjertet. Flenk! Ja! Så jævlig bra. Right on time. Så bra. Olé. Altså, jeg har jo ingenting, eller vet du? Jeg har ikke heller. Vent, ok, det her runden må vi ta med, for det her var jo så... Ja, det her var sykt bra. Men jeg har fortsatt ingen blokks. Nei, ta det her. Titi, kan jeg også gjøre noe til Waku, da? Men er det noen kister eller noe vi kan ta her? Nei, vi trenger virkelig... Ja. Altså, vi er jo helt skrudd. Vi er det. Vi er jo egentlig skrudd. Vi er ganske skrudd. Vi har ingenting. Oppe der, skjønner du, det er en oppe der. Vi kan prøve å ta den ut sammen. Men det tror jeg kan være vanskelig. Skal vi se, jeg har ikke så veldig med blocks. Bare bygge det opp dit, og så bare sniker vi, ok? Ok. Vent, jeg kan kaste poison på den først, og så sniker vi bare av. Ok, har du poison? Ja, ok, klar? Vent da. Trutt han ut, der da. Ja, ikke det, du. Ja da! Ok, vi må prøve å ta han, vi må ta han. Han har mistet liv, der da. Der da, nei! Nei, jeg tror ikke, hvordan tror du det der? What? Hvor hoppet du bare ned? Ja, nei, altså han hadde 1 liv igjen, så jeg skulle bare ta pokeren sist. Du brukte han gullepelet, men det går helt fint, bare fortsett du, kom igjen. Ja, jeg tror på deg. Du må 2 folk, men jeg tror du skulle gå ned på en... mer stasj. Jeg tror du skulle gå ned der, men ok, yes. Ja, men han hadde 1 liv igjen da, han hadde 1 opp, altså, han hadde en halvt hjerte. Men så brukte han gullepelet, som gjør at han fikk litt ekstra. Ok, det er når jeg vet at jeg kastet en hjelm ut, beklager, men det gikk litt hjelm? Fort. Nei, jeg kastet den rett ut akkurat nå, men det gikk litt fort, men jeg fikk en ny hjelm her. Så det gikk helt fort, det gikk litt fort. Det er veldig skummelt det, hvis du gjør en feil i Skyward, så alle stjerne vet ja, så sykt. Ja. Altså, gjør de en er så observante. Du gjør en liten feil, så er det du bist! Ja, det er nettopp det der, altså. Ok. Du, han er, det ser som at det er bare han did mestre igjen. Du kan jo ta nå. Ja, altså jeg har full kontroll, men jeg er på 5 bue, så jeg har... 17, 13 liv, han har 13 liv igjen. Jeg har det egentlig ganske bra her, skal vi se. Skal vi se, jeg vil prøve litt rundt med han. Nå kan du bare komme deg ned da. Mhm. Ok, du går dit. Prøv å skjøre, bokke han litt til. Og der er, ååå, the place! Han har skjønt å bli lav, altså. Han har nok gullepet da. Eller jeg er litt usikker, men han har han ikke. 7 Der da, 7 Nå kan du egentlig bare charge 3. han da. Nå kan du charge han, han har 3 liv igjen da. Ja, jeg vet. Ikke blokk deg, kompis. Nei, men hvorfor bare... Bare ta han nå. Ja, ta han nå. Han har jo dritlite liv igjen. Ja, ta han. Kom igjen, bare... Sånn, der kom igjen. Han der, der vet du. Ja. There you go. Uansett, hjertelig. Yes, tusen takk for dere som har videoen her. Tusen takk for Elias som kunne være med. Legg en like på videoen, kommenter, abonner, snakk, se. Vi kommer her med en ny video. Ok? Følg seg! Ha det bra.